Ja, da JLTV igjen direkte inn fra Stand i sentrum med evig unge Arne Sande, som jaggumester oppført i JL sin tropp i år igjen i 2011. Er det mange år siden du egentlig la opp, Arne? Jeg la opp i, offisielt i 1985. Altså, drøye 26 år siden. Ja, hva du tror nå, hvordan har forberedelsene vært i vinter? Du har vært innom iblant. Sammenlignet med tidligere år, du har vært med før. Etter det jeg ser og vært med på de siste månedene på treningen, de gangene jeg har vært, så ser det veldig bra ut. Det er god stemning i troppen, det er mange på trening, og det er veldig god driv i treningen. Ja, det er flott å høre. Hva tror du om sesongåpningen, lokaloppgjøret mot Andøygutten? Det blir jo spennende affære. Det blir jo spennende å se, men etter det jeg har sett på trening, det som vises, så tror jeg vi skal ta det greit hjem. Jeg tipper, skal ikke være for optimistisk, men jeg tipper nå en 8-9-0. Ja, det er sånn små pessimistisk. Da sier vi takk til evig unge Arne Sande, og vi blir ikke overrasket om at han kommer til å bekle av gjeldrakten i et par kamper i år også. Det er en mann vi alltid kan stole på, som har fått ærespris i klubben. Takk, Arne. Takk, Jordan.